Hvordan det nå da? Nå får vi se. Ok, ja. Skål bra. Gjør det du. Står vi i recording? Se. Ja, rekorder hele tiden. Det her da fødselen av turen vår. Hva er dette der egentlig? Ja, det er sikkert lyden? Nei. Ja, nå ble det... Det er ikke det, ikke? Ja. Myggspray. Oh yeah, don't leave without it. Ja, nei, men jeg vet ikke hvordan jeg skal feste den her da. Du hadde jo en idé om jeg skulle feste den her nede, også her oppe. Var ikke det du sa? Jo. Det er ikke strammer den mer enn det der. Det heller det der. Er du klar for dette? Vet ikke ennå. Ok. Vi er to kompiser som skal ut på en liten haiketur. Det er meg og Roy. Det hele begynte for noen måneder siden når vi kom i prat om sommerferien. Ingen av oss hadde noen planer, og så hadde vi begge den følelsen av at vi ville gjøre noe litt annerledes denne gangen. Så vi la en plan. Vi har 2 uker på oss før vi må være tilbake i Oslo. Spørsmålet er, hvor langt klarer vi å haike på den tiden? Vi bestemte oss for å holde oss innenfor Europa. Da ble valget ganske enkelt. Beklager klisjeen, men alle veier fører til. Raskeste vei til Roma er 2500 km lang. Og for å gjøre litt mer eventyr ut av det, så skal vi begynne uten penger. Bare ta det easy liksom. Jeg sitter her i den bakgrunnen. Men det er bare ett problem. Det er flaut å haike. Du får bare ta litt sånn, si at du skal til... Jeg spør om det skal i retning Göteborg. Ja, bra det. Ja. Alle skal liksom i nær. Ingen som skal litt lenger. Ingen som skal mot Göteborg. Ok, nå er neste puljen da, så angriper jeg. Da er det Roy Attack. Ja, supert. Er det napp? Ja. Og der er vår første haik i boks. Men det var jo kjempe at du måtte såpass, det må jeg si. Virkelig. Jeg fortalte akkurat Bjørnar. Jeg var så sur for jeg har fått 1000 kroner i parkeringsbot. Så utgangspunktet så er jeg pottesur. Da er det veldig deilig å få besøk av 2 unge menn i Ja, vi kan jo... Vi snakker om noe helt annet. Ja. Slipper å tenke på det lenger, sant? Nemlig. Ferdig med det. Ja. Hiking kan på en måte sammenlignes med en handel. På sjåførens side av bordet er det noe vi vil ha, altså skyss. Og på vår side, ingenting. Det er det som gjør det så flaut. Men jeg opplever at vi har noe likevel. For når vi forteller om reisen vår, så virker det som det appellerer til folk. Men har du tenkt å hike hele veien? Ja. Ja, fantastisk. Men da er det i gang. Ja, faktisk. Det vi har er et spennende prosjekt, og det kan virke som folk er interessert i spennende prosjekt. Dere har ikke vært på lange haiketurer før, liksom? Nei, dette er første gang vi haiker egentlig. Så det er første gang vi prøver oss. Hvis dere vil, så kan jeg sikkert kjøre dere enda litt lenger. Sånn. Ja,
vi veldig takknemlige for det, altså. Det kan jeg bare si med en gang. Det var kjempehyggelig. Ta en liten tur med dere. Ja. Kjøre gjennom Sarpsborg sentrum. Ja. Det ligger med disse jernstolpene der. Ja. Det heter Bryggeriet. Okay. Det da liksom et diskotek med 2 etasjer. Der det mange folk. Jeg har vært på scenen noen ganger med en dansestil som heter jumpstyle. Ok, hva det for noe? Skal jeg forklare man hopper i takt etter en trans hardstyle-musikk. Med veldig kjapp takt. Jeg har en film liggende på YouTube også. Hva er den snutten etter? Hva den filmen heter? Ja, på YouTube. Hvis du søker Alex og Ken High Street Jumpers, eller bare søk Alex og Ken, da kommer det opp hvor det står UKM Alex og Ken High Street Jumpers. Ok. Du kan se på den filmen på litt av DVD-en. Ok, kult. Så lager jeg også litt musikk da. Jeg har faktisk noe liggende på minnebrikka mi her nå. Jeg vet ikke om kamera får med seg musikken, men... Jo da, det er ikke den beste mikrofonen, men det får med seg lyd. Kom gass. Her det 20 svenske kroner. Skal dere få meg? Konge! Jævlig hyggelig da, man. Etter en dag på tur har vi kommet oss til svenskegrensa. Her nå. Det faen meg ikke langt, altså. Vi er der grensa. Ja, har ikke kommet langt, nei. Nei, vi har jo fra Oslo ned til dit. Det Så skal vi til Göteborg. Hvis vi tar samme lengde nedover, så må vi reise samme lengde i dag, pluss litt til. Vi har ikke spist siden turen begynte, men heldigvis har vi fått oss litt penger. Oi, satan. Det det dyrt, det. 6,90 for boller. 10,90 for en. Kan jeg spørre betjeningen da? Hva som mest verdt for pengene? Vi har 20 kroner til sammen, og så lurer jeg på hva vi kan få for det. Hva mest verdt? For å bli mest mett i magen. Jeg tenkte brød, men det var så dyrt med brød her. Det er ikke noe sånn gårsdagens brød jeg kan handle i. Det er ikke noe sånn gårsdagens brød som jeg kunne gjerne tatt tag i. Kaste et annet. Ni kan ta den. Så jeg kan få den for 10 kroner av meg. Den går ut i dag. Kjempesykt. Skal ikke bare investere i safety. Det går ut på dato snart, eller? Ja. Det er tørre. Godt? Nei. Det var det ikke. Kan du bruke fantasien og late som du spiser på deg? Vi har ikke fått haik på et par timer. Så møtte vi en fyr som sa at vi burde bli med tilbake til grensa mellom Norge og Sverige. Der er det masse bedre å stå, sa han. Mye bedre hvis du vil stoppe på norske grenser. Alle bilene kommer å betale 20 kroner. Det virker litt feil å dra motsatt vei av hvor vi skal, men det viste seg å være den beste avgjørelsen vi har tatt. Det er 100% sjanse på kanskje andre eller første bil. Grensestasjonen midt på E6 er en plass vi vanligvis ikke ville gått ut av bilen. Den er bygd for at biler skal passere raskt og effektivt. Du betaler bompengene og kjører videre.
Her er ingen fortau, og det er ikke lagt opp til at folk skal gå her. Du får gå, så vi bare går deg etter. Ja, ok. For det er bra hvis vi hadde fått et bilde av når jeg ble fast påkjørt. Ja, kanskje ikke. Helvete! Vi må jo stå der og legge på penger, da. Jeg er litt skeptisk til det her, jeg. Er du? Jeg òg. Du ser det litt å stoppe, liksom. Du må gå på andre siden, tror jeg. Der står folk i kø, liksom. Ja. Skal du dit tilbake? Ja. Oi! Hei! Hey! Great! Fantastic. Really appreciate it. Yeah. Really lucky there. How about it? And yeah, you've been in Norway now, and you're going to Göteborg. No, I go to Germany. You're going to Germany? I drive to Germany if you, I don't know. Oh, can we check to Germany? Is it possible? I can. You can even the ferry is for free if you like. Oh yeah, super, yeah. Det var jo helt sykt heldig da. Tyskland, for helvete. Jeg tenkte, Jesus, det der kan vi gå... Først var det til Göteborg. Yes! Til Tyskland. Kan du kjøpe Ja, jeg kjenner vi kan være fornøyd med det. Ja, det tror jeg. Jeg begynner å bli sulten, og jeg har ingen penger. Jeg har 10 kroner igjen. Jeg har halvt brød, loff. Loff som går ut i dag. Så går det til dag. Så, ja, vi sliter. Men vi har jo kommet til Tyskland da, det er jo konge liksom. Ja, ikke helt enda. Vi sliter, men vi sliter ikke. Ja. Før vi tar båten til Tyskland, bruker vi opp de siste pengene vi har. 10 svenske kroner. Kan jeg få en sånn cheeseburger til 10 kroner? Ja. Kan jeg få noe vann også forresten? Vatten kostar 5 kronor. Ja. Nei, da ikke jeg råd til det. Vi har fått en pangstart på haiketuren vår. Vi er midt inne i Tyskland, og det er nesten halvveis på turen bare etter veldig kort tid. Etter 16 timer i bil er vi ødelagte. Nå er vi i dressen, og klokka var 8, ikke? Jo. Og nå skal vi legge oss i hagen hans. Ja. For vi har ikke sovet. Vi har prøvd. På hvor lenge? Ganske jævlig lenge. Men nå har ikke vi mer penger igjen da. Nei. Det har vi ikke. Hva skal vi gjøre da? Jeg hadde ranet en bank, så... Vi raner en bank? Ja. Mhm. Når en blir sulten, så er det det eneste en tenker på. Jeg så noen som ikke spiste maten sin og tenkte, hvis de går fra bordet, kan jeg snike meg bort og spise opp restene da? Så her går vi rundt i Dresden uten penger og tom mage. Egentlig så burde vi spilt på gata for å tjene oss noen euro. Men vi bestemte oss for å bare gå innom et hostell for å høre om de kanskje har noe mat som skal kastes. It's very greatly appreciated, so... So what do you want to eat? I can bring you some toast and some sausage. Oh, Yeah, but that's great. that's, you know, that's fantastic, yes. Okay. Okay,
then I will bring you something from our other fridge. And you can have a look in the top shelf, but there's today not really a lot inside. Well, you Yeah, know, I can anything have a is... Thank you very much. Jeg er så sulten. So guys. Really? Oh, that's a lot. Oh man! Wow. So, Seriously? that is for after. Oh man! Oh. Okay, there's also a toaster. I hope you like orange. Yes. Okay, A lot. enjoy it. Thank you so much. Dankeschön. Det var helt utrolig. Wow. Sjokolade. Det lukter så godt også. Så bra. Det lukter så jævlig godt. To epler. And you want to take the rest with toast and some sausage, you can put it in, yeah? That's very, very kind of you. Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you very much. Dresden viser seg for å være en veldig hyggelig plass. Vi har møtt Samu som guider oss rundt i byen. Okay, you've been in there? No, what is this? It's Zwinger. Swinger. And then he had like the physical and astronomic saloon. Yeah, Dresden was totally bombed. Totally bombed. Another good story. It was the first German cigarette fabric. Really? Har vi noe knullpapir? Så skulle låte Jeg vet ikke, har vi det? Vi kan kaste det her. Før vi hiker videre, må vi sørge for at vi ikke er helt blakke. Still oss der da. Er du nervøs? Han er litt pinlig der da. Jeg vet det jeg sier. Jævlig pinlig. Vi kommer til ca. 5 euro, altså en 50 kroner. Det høres kanskje lite ut, men jeg skal prøve å forklare hvorfor dette er masse penger for oss. Vi rekner penger i antall brød, og antall brød i tid. Da blir det sånn som dette her. Et brød på Lidl koster 50 cent, og når vi spiser et brød om dagen, så rekker det i 10 dager. Men det her, det er fattigdomsgrensa. Skal vi ha pålegg, blir det dyrere. 5 euro er i alle fall nok til at vi overlever noen dager. Are you hitchhiking? Yeah, we try a spontaneous trip to Berlin. Oh, where are you from? Really? Where are you from? From Dresden. Oh, okay. You have good English accent there. No, thank you. Yeah, spent some weeks in London last year. So. Yeah? Yeah. Cool. So I wish you very much luck. Thank you. Yeah. You too. Be lucky with the Italian people. I've tried it. It's totally worth hitchhiking in Italy. Really? Ah, okay. Bye. So Italy will be a challenge, ikke sant? Italy kommer til å være et helvete. Det er det vi får høre om Italia, at det skal være veldig vanskelig å haike der. De forstår ikke engelsk, og de plukker ikke deg opp. Tyskland derimot... You have room for the bags here? Yeah? I think I have. Det er akkurat dette her vi er ute etter. Det er lett å få hike, det er mange andre som reiser sånn som vi gjør, og folk er veldig hyggelige. Nice of you to drive us that far, though. It's very nice. Yeah, you're welcome, of course. Dessuten, med de fartsgrensene her, kan vi komme oss dit vi vil kjapt. Wie heißt denn ihr? Pressure to break or retreat at every turn. Sånn. Facing the fear that the truth I discover. No telling how all this will work out, but I've come too far to go. Do you need something to drink or?
What is this? This beer, if you want, this is really? water with apple, I don't know what. Oh, nice. Thank you so much. Fy faen, det er jævlig kult å haike. Helvete. Så vi må sette oss i skyggen og drikke død, eller? Ta en liten pause på... Ja. Wow! Oh, hei! Satan, det der er... Det der er øl. Oh shit! Det var det faen meg smak i. Jeg kan ikke fatte at det er så fantastisk land. Nei. Så close til vårt land. Så har de autobahn, faen. I know all too well it don't come easy. The chains of the world, they seem to move in time. Hvor bort til deg? Det er så svært. Da er vi i Østerrike, ja. Jeg skal så lenge på grensen til Sverige. Jeg har litt vært i Sverige, ja. Jeg føler det har skjedd ganske mye. Sånn her, liksom. And we wish you a very lucky journey. You too. Have a good time in the mountains. Thanks for a ride. Bye. Okay, bye. Det var kult. Det var skamkult. Nå er jeg plutselig i Italia. Enkelte plasser i landet er det visst ulovlig å haike. Vi skal jo haike her borte, men politiet står der. Og det er et skilt som sier at vi ikke kan haike der. No autostop. We're traveling from Norway to Rome. Yes. And By autostop. By autostop, yeah. Is it From Norway? Oslo. Yeah. To Rome. Yes. To Rome. Can we autostop here? Can we stand there? There's a sign that says no autostop. Go where is the intersection. Can we stand like there? Like no, right- on the street. You can stay on the street. Okay. Can't Go stay there. on that On the bar? On that side, on the bar. Okay. Yeah. Okay. Stay aside. Okay. Okay. For your safe. Yeah, okay. For our Stand. safety. Thank you. Your Yeah. safety. Yeah, I know. Okay, thank Stand. you. Italia viser seg å være vanskelig å haike i, akkurat som vi hadde hørt. Av en eller annen grunn så virker de skeptiske. Dein Name once again? Atina. Okay, Atina. Marco. Marco. Was it impossible to hitchhike from the point where we were standing? Yes, it's impossible. Okay. Here the people are very... Conservative or... yes, Yes. yes. People are very closed. okay. And so it's very difficult. Dagen etter er ikke noe annerledes. Entschuldigung? No, scusa, dove ti mettiamo? Ah, okay. Okay. Entschuldigung. Okay. Vi har stått i timesvis uten å få haik. Etter hvert som vi går tom for vatten, veksler vi om hvem som skal gå opp til nærmeste hus for å fylle på flaskene. Det hele er ganske deprimerende, og vi vet ikke helt hva vi skal gjøre. Plutselig er vi midt i sentrum av en by. Her får vi i hvert fall ikke haik. Skal vi ha en sjans, må vi være på en bensinstasjon i nærheten av en motorvei. Og så var det de gangene vi tenkte at nå går det bra. Men det gjorde ikke det. Og så var det språket. L'Expo, come si dice? La fiera. Fiera? La fiera sarebbe... Vi har prøvd alt for å løsne på denne Italia-floka. Vi ringte til og med til en radiokanal for å høre om de kanskje kunne hjelpe oss. Okay. Okay, thank you anyway. Okay, bye.
Det som irriterer oss mest er at vi var sikre på at vi kom til å nå Roma. Vi ville avslutte historien med at selv om det var vanskelig, så klarte vi det likevel. Hvorfor er du sånn? Hvorfor er du sånn? Vi har vært uenige før, men det her var annerledes. Ja, for det er liksom den staden den jeg ikke skjønner på. Det er jo du som står. Nei, for det er du, altså det... Kødder du? Kødder du med meg? What? Mantova. Mantova, yeah, sure. Det er halvveis, ja. Before Modena. Bjørnar. Vi møtte Mr. Italia. Mantova is a nice city. Yeah. Beautiful. Han hadde hvit bukse og skjorte, og kule solbriller. And you don't know Mantova? No. Vi skulle egentlig til Modena, men han ville vise oss Mantova, heimbyen hans. But I think that if you want stop in a city, I think that is best Mantova, no Modena. Modena. Okay. Modena. Okay, really? Is that so? My wife is in Modena. My wife is born in Modena. Okay. Do you want a beer? What? Beer. Do you want a beer? Sure. Salute. Salute. Ikke bare spanderte han øl på oss, men han skal ordne med overnatting på en campingplass. Her kommer han her, fyr. Oi, shit, den. Fint ruse. Badebukser. Ja. Is it possible to swim there? About 10 minutes only. 10 minutes to swim? Yeah. There? Okay. Okay. Was it for free to sleep here? I pay. I have pay. You paid? Yeah. Really? Of course. Oh, thank you. The swimming room is free. Boom. Okay, thank you. Thank you very much. Okay. Goodbye. Bye. Det var perfekt. Et lite avbrekk i stresset. Ideen om at vi skal akkurat til Roma er kanskje enkel. Alle veier fører til. Men vi ville ha et eventyr, og da bør vi fullføre det. Skal du spise godteriet, får du tåle tannverket. Hva som venter oss når vi kommer fram? Friheten til å bruke penger, og en flytur hjemme. Thank you for hospitality. Nå er vi snart tom for penger. Alle trailer som står her. Vi snegler oss lenger sørover og skjønte at de få som plukker oss opp er nok så spesielle. På en bra måte. Sergio jobber med å selge karuseller, og han kunne fortelle oss en liten hemmelighet. You know, I'm working for North Korea in this moment. No, is it true? Yes. No. Yes. A lot of business. Oh, how is that? A lot of business. Oh, really? Yes. Have you been there? No. No, not me, because it was not necessary. Okay. I've been there. But have you sent people there to work? Yes, of course, to build yes. The amusement park? Yes, yes. Big rides. Wow. Nobody knows, like. Nobody can knows. imagine. I couldn't imagine Yeah, that they are have hungry, you know. They are hungry. They have nothing to eat. Yeah. I heard because in the near future, or in the future, I don't know when, they would like
to open the border? No? The border, not for a step by step, you know. Yeah. Step by step, they want to open the border from north to south. So they think they can people can have a good impression if they see something nice. Oh yeah, maybe. Maybe. Bjørn, det er din tur. Jeg begynte å føle meg veldig dårlig, og det på et ganske uheldig tidspunkt. For vi har nettopp fått haik med 2 sketchy albanere. No filming? Okay. Arti. På en måte er vi heldige. De skal helt til Roma. Men vi får følelsen av at de forsøker å lure oss. De vil at vi skal skrive ned kontonummer og signatur på en sjekk, mot at vi da skal få prosenter av et stort beløp. Det virker jo som de hadde litt sånn... Jeg stoler ikke helt på det, så... Nei. Altså... Ja. Skal vi bare hoppe av i Firenze? Jeg tror det er det beste. Jeg tror det er liksom den der greia at hvis det er for... bra til å gå sant, så er det for bra til å gå sant. I think we're going to go after at Firenze. Is it okay for you? No. Etter litt om og men får vi det til å sette oss av i Firenze. Bon voyage, voyage, France. Bon voyage. Nei, jeg er så svimmel nå, jeg vet ikke hva det er. Jeg var blodsikker, og jeg kjenner jo litt sånn halvveis, jeg også. Jeg er sånn ute av deg selv-opplevelse, jeg klarer ikke å konsentrere meg, jeg klarer ikke å... Men jeg stod og snakket med deg i bilen, så bare prøvde å holde balansen, og jeg klarte så vidt å konsentrere meg om hva de sa. Du sier fra til meg da, at du... Eller var du så ute av dette? Jeg var så vekke at jeg hadde lyst til å komme meg videre i bilen. Og... Ja. Jeg hadde sånn følelse av at nå er det like før jeg besvimer, så jeg har det fortsatt. Jeg går rundt og er skikkelig svimmel. Så er det med? Ja, så vil jeg. Etter en liten pause og 3 liter med vatten er alt bra igjen. Firenze er faktisk bare en time utenfor Roma, så det begynner å gå opp for oss at vi kanskje kommer til å klare det her. We're going to Rome. Vi sender melding til mor mi og forteller at jeg er snart i Roma. Ja. Tror du på Bjørn da? Nei, vi skal finne ut hvor vi er på kartet, så da må jeg kjøre imens. Pop, is it okay? To Rome? Oh! Great! Wow! Thank you so much! Nå er jeg glad, Bjørn. Very nice to meet you. Yes, very nice to meet you. Og så er vi plutselig fremme. Vi er i Roma. Roma. Jeg klarer ikke å tro det. F5. There was a time when my world was filled with darkness, darkness, darkness. Then I stopped dreaming, now I'm supposed to fill it up with something. Og en dusj. For God's sake. Vi besøkte Colosseum, sjekket inn på Bungalow 79 og så fotball-VM. Vi hadde nok en kjempekule dager i Roma. Turen tok 8 dager, men det føltes ut som en måned. Vi begynte uten penger,
tjente litt underveis, men alt i alt så klarte vi oss på bare 100 kroner.